har skjedd? Hissi og Erf rotet bitte litt mer. Så hvorfor rydder du det ikke opp igjen? Fordi Bob programmerte bare Erf til å rydde opp etter Bingo og Rolly. Ikke rydde etter Hissi og Erf. Det betyr at når Bob kommer hjem, må han rydde opp og får ikke tid til å leke med oss. Erf ønsker Erf kunne hjelpe, men Erf ikke programmert til å oppfylle ønsker. Så da må vel vi to rydde opp alt dette selv, da? På hundevalpmåten! Det høres jo gøy ut. Det blir ikke noe gøy, Rolly. Det blir jobbing. Ok, litt gøy blir det. Rydde tid, vi skal få alt på plass. Nå skal huset bli så rent. Vaske disse håndklærne, og så er jobben gjort.